Hva skjedde da mannen kjørte på hunden? Jeg er litt usikker. Han fikk dog på ruta. Hvilken lek leker de under landsmøtet til Arbeiderpartiet? Jeg er helt blank, ja. Skattejakten. Det var veldig bra. Det burde jeg tatt, søren. Hvordan ser du at en bil er polsk? På lakken. Ja, den var litt tørr, men den var god. Tørr, ja, den var god. Altså, på Senterpartiet-landsmøtet så synger dere «Gøy på landet». Hva synger vi i KrF med samme melodi? Gøy i kirka, gøy i kirka, sånn nå, et eller annet nå, tralalalalala. Jeg har lyst til å gi et halvt poeng med det. Går på vannet, går på vannet. Ja, det var mye bedre, helt enig. Hvilken taco-ingrediens har det morsomst? Har det morsomst? Ja. Jeg er usikker. Guacamole. Mole. Vet du hva jeg synes TV-programmet Hele Norge Bake egentlig burde hette? Nei. Game of Scones. Det var veldig bra! Hva får du hvis du krysser meg og Martin Skanke? Det er noe distriktsrally i distriktet. Trygve Slagsmål Vedum. Den hadde stortingspresidenten likt. Ja, han likte den. Hva får du hvis du krysser meg med verdens mest berømte artist? Høylytt klagesang over regjeringen. Justin Bieber. Det var veldig bra! Det var veldig bra!